Jeg gratulerer med seier og scoring i dag. Jo, takk for det. Fortell litt om målet. Nei, hopen kom jo inn da. Egentlig Jens som skal slå den, men så gjør vi et bytte og det er hopen som kommer inn. Og han er jo en ganske god venstrefot. Så treffer han egentlig bare panna mi rent og ikke noe annet enn å bare treffe banen så går den inn. Vi hadde nok sjanser til å avgjøre denne kampen her før scoringen. Ja, det hadde vi. Vi hadde jo flere i første omgang spesielt. I hvert fall en ved David der som treffer tverra, men det viktigste er at vi fikk den scoringen og tre poeng til slutt. Gratulerer med seieren. Takk for det.